Dette Volda, avbildet av fotograf Kornberg, midt på 1930-tallet. Inne til venstre for Råtevatnet ligger Vikebygda. I Vikebygda ble det stiftet sanitetslag i 1925. Sanitetskvinnene så ulike behov innenfor helse og omsorg i lokalsamfunnet sitt. Av møtebøkene ser vi at de i 30-årene blant annet jobbet for et folkebad i bygda si. Men det viste seg å være vanskelig å få realisert, tross i ulike initiativ. Dette er Olivia Driveklepp, leder i sanitetslaget den gangen. I 1939 fant hun en god løsning på badesaken. Dette forteller hun i et attersyn som hun skrev til en jubileumsfest flere år etterpå, da de tidligere lederne skulle fortelle fra sin formannsbolk. Hver formann skulle fortelle fra sin formannsbolk. De årene var det som vanlige badesaker som var fremme, som det alltid er, og nå med. Det gikk slik for seg at de var en gang ned på butikkene, og da hadde han Steinsvik stilt ut et badekar. Jeg var straks på det rene med at et slikt har jeg selv lyst til å ha, og kanskje det var flere i bygda som trang et slikt. Og jeg gikk inn og spurte på prisen. Jeg syntes at han kunne være overkommelig for alminnelige folk, og jeg kom straks i hug saniteten. Jeg for hjem atte, men jeg kunne ikke få fra meg kara. Jeg spurte Anna Vassbotten, som var nestleder, om hva hun trodde, og hun var vel enig, men hvordan skulle vi fare åt? Det var først meningen å få kar til noen få, som hadde en sykdom og slikt. Men det endelige var at vi kjøpte 65 badekar. Den 14. juli 1939 ble det levert ett badekar til hvert hus i bygda. Men både Lea og Heltene, som da var kasserer, og jeg som formann, ble litt nervøse om kassa var tom nesten. Men så kom basaren etterpå. Der fikk vi nesten 500 kroner, som aldri har vært før. Og Lea fikk litt i kassa igjen. Så har jeg lyst til å nevne noe Steinsvik. Han tok vist ikke noe fortjeneste på oss der. Han gjorde det til en god sak. Denne fortellingen syner et nøtteskal det som arbeidet til sanitetsforeningene handler om. Om å se behovet i sine lokalsamfunn, og å sette inn tiltak for å finne en løsning. Og om holdninger som uegennytte og fellesskapstanke. Det er en fortelling om det store i det lille.